Hallo. Nå er det andre omgang. Hva tror du skal gå nå? Hvordan tror du det går? Vinner det? Ja. Vi har troa. Ja, det er bra det. Og så gikk det i første omgang, da? Det gikk helt bra til slutten. Vi ble tatt igjen på slutten, men vi tar det med nå, da. Ja, jeg håper det. Lykke til. Vi er i Jordsberghallen, og hva skjer her? Vi spiller kvalifisering til Bring-serien, som er en landsdekkende serie i Norge. Hvilke lag er med? Det er Halden, og så er det Charlottenlund, Sola og Lørenskog. Mm. Jeg ser det står Halden håndball på deg. Da vet jeg hva du heier på. Ja, klart jeg gjør. Jeg er med og arrangerer, og så er jeg mamma. Ja. Vi må ha en liten skåring. I Bring så er det slik at det blir skåret banens beste. Hva er det med å ta en dag? Og hvis lagene da stiller opp, er det valg juryen som har bestemt hvilke spillere som da er banens beste i dag. Først på bortelaget spiller nummer 16, Lotta Sandberg. Du ble kampens spiller, eller lagets spiller. Ja. Hvordan føles det da? Det er deilig. Hva betyr det? Det betyr mye, men det viktigste er å ha laget sammen og spille sammen. Og få gode pådrager, eller få et godt spill sammen da. Spille sammen. Fortell litt om kampen. Gikk ikke i deres favør, men det var vel en ordentlig kamp? Ja, det var jo vi... Vi hadde et greit forsvar, og så gikk det vel ned. Hadde litt dårlig... Takk. Her får du noe fint nå. Takk. Hva får du? Hva får du for noe? Greit. Ja, fortell litt mer om kampen. Ja, vi spilte vel litt greit, men vi er vel kanskje ikke på vårt beste. Vi spilte mot Trøndelag. Ja, det er en nytt lag. Det er litt morsomt å spille mot et lag vi ikke har spilt mot tidligere. Ja. Så det er godt med noe nytt. Det er morsomt med noe nytt. Er du fornøyd med det som skjer her med den serien? Ja, som sagt så er jeg yngre da, så det er veldig stas å være med på Bring. Så det er veldig morsomt å være med på det her da. Ok, lykke til videre. Takk. Ja, hva skjer nå? Nei, vi skal egentlig bare fortsette som vi gjør. Og så løpe hjem da, siden de tar oss mye på kontra. Men vi fortsetter sånn som vi gjør i angrep, men løper hjem. Mm-hmm. Ja. Hvordan har den helgen vært? Det har vært moro, men vi møter gode lag, det merker vi jo. Og spesielt når vi nesten stiller med et rent 07-lag i en 06-springserie. Så ja. Da er det andre omgang nå. Ja. Dere ligger litt bak, men... Vi gjør det. Vi må, men de fleste målene, de tar oss på er kontra, de kontrer. Så, ja. Mia, ja? Hvordan har det gått den første omgangen? Skårer du noen mål?
Jeg tror det, jeg husker ikke. Men det går ikke så bra. Vi får vi spiller bedre andre omgang. Du var rå I den forrige kampen jeg så. Du ja. Ble jo mål og greier. Gratulerer med premien. Tusen takk. Hvordan var kampen? Den ble slik til slutt, men sånn går det noen ganger. Du hadde noen sjanser, tror jeg. Ja, jeg hadde bomma på én, men fornøyd. Ja, da sier vi bare tid til å lykke til neste gang. Ja, det var hyggelig.